Hvordan er det egentlig å være sammen med en kjendis? Jeg skal finne ut av hvordan det er å være dama til flere kjente norske menn. Og akkurat som dere så har jeg noen kriterier man må oppfylle for å være en god kjæreste. Er han for eksempel handy? Fordi du har jo sparkla det. Ja. Er du handy? Er det handy å kunne sparkla? Ja, bare man kan noen sånne små finesser innen håndverk. Kjempebra. Er han kjærlig? Du har vært veldig hyggelig og veldig snill og veldig nivatt og morsom. Ja. Og er han snill? Nei, det er dama mi. Vi må lage kaffe. Nei da. I dag er jeg dama til Sigurd Vongraven. Sigurd Vongraven er mest kjent for å være vokalist i bandet Satyricon. Han driver ikke bare med black metal, han produserer også vin sammen med vinprodusenten Luca i et av de mest fasjonable vindistriktene i Italia, Piemonte. Sigurd stiller veldig høye krav til seg selv og til de rundt seg. Jeg er virkelig sånn nazi i forhold til bandet mitt på det, liksom. Det at jeg har denne greia at hvis jeg ikke har lyst til å virkelig gå grundig til verks i noe som er veldig viktig for at ting skal bli bra, så sier jeg til meg selv, hvem er det du egentlig tror du er, liksom? Forholdet vårt, det starter her på bandøving med Satyricon. Altså, jeg gleder meg, men jeg er litt nervøs. Kan dere spille Tears in Heaven? Neida. Det er sikkert litt sånn feil ord, men ta det fra en som kommer altså, utenfra. Dere er så utrolig flinke. Ja, men hyggelig det, livet. Det burde vi jo være. Vi bruker mye tid på å ikke bare opprettholde et nivå vi har kommet til også, men å prøve å finne et eller annet nivå. Er det mange damer som har fått vært med i studio? Si nei nå, please. Steinar. Si nei nå, please. Ikke for å legge noen føringer på svaret. Nei, nei. Nå kommer det nok et blinkskudd fra meg. Og det er at for når du øver, så står du helt stille. Så all sånn der kasting på hodet, alt det der er show, liksom. Nei, jeg vet ikke om jeg er enig. Jeg skjønner hva du mener, men det er et veldig legitimt spørsmål. Men det er... men det tar jo på noe helt sinnssykt. Og så er det litt andre formål. Når man er på øving, så noen ganger så er det gjennomkjøring bare for å sørge for at låtene ligger sånn latent i fingrene hele tiden. Headbanging og alt det rundt, da, det er ikke noe som fremhever presisjon. Det er vel heller mer en øvelse å lære seg å gjøre det uten at det går utover spillingen. Ja. Har du vært i Frankrike? Nei, eller jeg har vært i Frankrike før. Ja. Gilles er fransk. Er du fransk? Ja. Snakker du litt fransk, eller? Jeg kan si «Je m'appelle Livet». Jeg heter Livet. Og «Mais c'est pas vrai». Det betyr bare «Men det er ikke mulig». Mm. Hvis jeg hadde tatt deg med til Italia, ville du kunnet klart deg på italiensk, da? Jeg kan si «Nei, jeg hadde ikke klart». Jo, litt, kanskje? Ja, litt. Ja. Hinter du? Ja, jeg synes du skal bli med en tur til Piemonte og se hvordan jeg lager vin. Vi skal til Italia. Vil du det? Ja. Kan jeg kalle det ferie? For meg så blir det jobb, og for deg så blir det ferie. Jeg kaller det ferie. Ja, for deg så blir det ferie. Skal vi ta en låt? Du har lyst til å prøve ut den headbanging-følelsen selv, eller? Hva skal jeg prøve å headbange? Ja, som du klarer det gjennom en hel låt, for eksempel. Nei. Ikke? En halv låt, da. Ikke le av meg. Nei, så dreper jeg dere. Neida. Vi frykter at du skal drepe oss. Vi vil ha det redd. Musikk
svart metal, eller hva det nå heter. Jeg har blitt megafan. De er jo ikke skumle i det hele tatt. Det er ingen av de som drikker blod, eller ingen som sover i kiste, eller... Og nå skal vi plutselig på sofistikert vinferie til Italia. Dette er helt sykt. Vær så glad. Og ferie, det er jo liksom, det, er jo det beste i alle forhold. Da kan jo ingenting gå gærent. Jeg tror kanskje vi må stoppe på et eller annet varehus, ja, fordi her kommer det ikke noe bagasje. Nei. Kjempebra. Jeg skal på sofistikert vintur. Bagasjen er borte, og dette er det jeg har. And are you absolutely certain that... Absolutely certain? No, but 99%. Okay. Right. Okay. Det som har skjedd nå, det er at jeg har fått bagasjen min, men Sigurd, han har ikke fått sin. Og han får den ikke før i morgen. Nå tror jeg han er veldig, veldig grøtt. Spør hvorfor er ikke min bag her, og så sier han at I don't know. Det er bare sånn hele holdningen og sånn lite serviceinnstilt, synes jeg. Jeg har jo liksom ikke toalettmappe engang, så... Krysser fingrene på at den kommer i morgen. Ja, hvis han ikke kommer i morgen, så må jeg dra på noen døv shoppingrunde i Alba. Det er ikke dratt til Barolo Barbaresco for å handle boksershorts, liksom. Jeg vil ha sånn, jeg, Sigurd. Ja. No, no, one. Det er kjempegøy. Det er liksom det mest romantiske man får. En rose i bilvinduet. Ja, det var det jeg skjønte at du tenkte det. Nei, det var nydelig. Jeg skal ta den med, jeg skal gi den til Luca, til han vinmannen din. Ja, kan jeg gi den til Luca i kveld. Tror du han blir charmert da? Jeg tror han blir, han flirer, og så rødmer han din. Er det sant? Ja. Da skal jeg lite meg ikke gi den til Luca. Hei, bang, bang. Hei, bang, bang. Hei, bang, bang. Herregud, så var det en nydelig liten by. Norwegian. Ja, si at du har kjøpt den i Norge. Hospitality. Ja, si at det er Norwegian Rolls og... It's here. How are you? I'm good. This is Live. Nice to meet you. Live, I bought this for you. Norwegian hospitality. Thank you. Thank you so much. Thank you. Hey, bop, bop. Hey, bop, bop. Hey. Det er mega tidlig. Men jeg kom på i natt at Sigurd har jo ikke noe av det han trenger, sant? For han fikk jo ikke kofferten sin, og da tenkte jeg som så at som dame hans, at jeg må dra ut og kjøpe det aller nødvendigste. Tenkte jeg. Det er virkelig helt utrolig tidlig. Det er jo flott å være her, så er jeg veldig glad i italiensk musikk. Scusi? Supermercado? Do you know? Bueno, ass. Jeg fant alt det jeg skulle ha. Eller det er kanskje... Det er på en måte det teiteste, men det er i det minste en ren truse. Shorts. Lyser jo ikke Man of Darkness av det trikket, men... Nå var det ikke Oslo City jeg var på heller, for å si det sånn. Jeg er mega fornøyd. Gleder meg til å gi det til Sigurd. Han sitter og spiser frokost, så jeg skal gå inn der og... Ikke overraske, men glede, forhåpentligvis.
Hei. Hei. God morgen. Jeg har en overraskelse, eller forhåpentligvis bare en påse full av glede, siden du ikke fikk komforten din. Så tenkte jeg... Hvor er det du har vært den? I byen. I Alba? Ja, i Alba. Ja. Og jeg tror kanskje ikke det blir... Du har prøvd å forstå klesmaken min på en dag, altså. Ok, det blir spennende. Jo, man ser på dette. Det er ikke så verst. Nå skal jeg ta det... Det er jo en shorts. Den er jo helt blå. Og så er det en t-skjorte, som jeg vet ikke. Det var det eneste de hadde. Du har vært på en bensinstasjon i Alba, da. Nei, ja, det var jeg først. Jeg vet at dette er tøyste, men det var det eneste de hadde, som var ren. Den var fin. Det er nok sånn jeg ville ha kjøpt uansett. Tannbørste. To, faktisk. Deodorant. Krem til fjeset. Oi, det var omtenksomt. Det er til fjeset også? Ja. Takk skal du ha, Liv. Vi får håpe at tingene mine kommer snart. De sier ja. At... Jeg tror du kunne gått til det hvis det ikke dukker opp, liksom. Jeg går heller det samme som jeg reiste med i går, det gjør jeg nok. Men i dag... Først skal du jobbe med Luca. Og så skal jeg få være med på... Bli med og smak min kommende årgang Langrosso. Ja. Bli med ut i vinmarken som Baroloen min kommer fra. Herregud, det er veldig flott. Ja, jeg håper det. Ja. Jeg håper det. Du var den første mannen jeg møtte som sier, bli med ut i vinmarken. Og på, ja, det er veldig flott. Ja, men det gleder jeg meg til. Ja, det blir bra. Herregud! Jeg lurer på, var det sånn at hadde de bare ekstra large? Nei. Eller synes du at jeg er feit, eller synes du jeg er muskuløs? Nei, er ikke det large? Ja, dette er ekstra large. I bought him a t-shirt. Ok, good. Å, jeg må gi deg en klem. Nå ble jeg så glad. Å! Du er jo så fin! In rock and roll, we call this backdrop. It's behind the drummer. Ok. Kjempefin. Herregud, jeg er jo rørt. I'm so glad he's wearing the t-shirt. I was afraid he wouldn't like it, you know? So the reason why I'm wearing this is because I like it a lot. It has nothing to do with the fact that I just showered and... Yeah, yeah, whatever. Ok. Der kom kofferten din! Eller var det det hun sa? Ja, men hvordan skjedde dette? Did you see them pick out the bag? No. Spørsmålet om t-skjorta her ryker nå på en måte. Drit i det, du er så fin. Dra og går det du. Jeg, ja. Ja, men den er jo, skal jo bare jobbe. Ja. Ciao! I go and... No! Okay. No! So what are you gonna do today, you and Sigurd, first? We try the two wines, the Barolo. Yeah. I work a lot for the wines, yeah. But I need also the help of Sigurd for the two wines. Bare det å ta på seg reine sokker er en undervurdert glede. Og jeg synes, vet du hva? Altså, du er kjempefin i svart. Men jeg synes du var så imma fin i den t-skjorta. Det har ikke noe å gjøre med at du har vært ute og kjøpt den selv. Nei, jo, altså, jo. Ha det! Ciao! Jeg er endelig på vei til kontoret til Sigurd, eller hva de nå kaller det. Det er hvor han og Luca, altså denne vinmannen som lager vinen til Sigurd, jobber. Hvor jeg skal da lære mer om Sigurds person, det var sånn han sa det. For det er veldig, veldig viktig for han. Det jeg jo er redd for er å stille helt sånn balle spørsmål. Altså, si feil ting. Fordi... Jeg vet ikke. Sigurd kan være litt sånn strikt. Unione, nedråd i vanngraven. Der er du. There's you, Luca. Ja. Yeah. And
What's the biggest difference between these two? Are two completely different wine. Yeah, because this is a Barolo and this is not. Yeah, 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 yeah. Don't ask before you read the label. No, but this is more for everyday wine. And this is more for Barolo, when you like to drink Barolo. This yeah. is the idea of Sigurd of Barolo is a little more fruity and yeah. Than classic Barolo. He used a lot, a good part of the most fruity barrel of our cellar. This give more elegance, but also drinkability mm. of the wine. Bondgraven, er det noe du har funnet på selv? Nei, jeg heter det. Det er det mamma og pappa. Men det er så flott navn. Jeg skjønner ikke, eller hvor kommer det fra? Det kommer fra Trøndelag. Gjør det? Mm. Det høres mer sånn Transylvania ut enn... Jeg møtte Nils Arne Eggen i fjor vår. Og så han hilste vi. Og så sier jeg Sigurd, og så... Noe mer, så er jeg Sigurd Vongraven. Åja, så du er fra Orkdalen, du? Er det fra Orkdalen jeg er fra? Tenk hvis du hadde hett Nilsen, eller noe sånt. Det hadde ikke vært så kul bare rolig da. Skal vi gå inn og prøve smake litt, da? Ja, vi gjør det. Herregud, det er fra Orkdalen. Jeg vet jo hvor Orkdalen er. Maybe Libby wants to be the first Norwegian to try the next vintage of Alianza. Yeah, great idea. Yes. Thank you. For det blir på en måte sånn at du får ta avgjørelsen på om den er good to go, da. Grazie. Jeg tør ikke. Jeg er kjempenærmest. Du er enig om at den lukter veldig godt? Den lukter veldig godt. I'm just nervous. Okay. Ikke se på meg, Sigurd. I think it smells of berries. Yes! Bravo! Good, good, good. Bravo. I wanted to say that from the start. But I didn't take time to build confidence. Yes. You see right through his darkened eyes, you know you have to learn. The execution of your mind, you really have to turn. Jeg har alltid sett for meg som black metal folk. Men dette er du sikkert vant, eller sånn. Det er folk som ikke kan om det, ser for seg en ting. Mm. Det er jo, jeg ser for jeg kunne på en måte sett for meg at hjemmet ditt var malt svart, og at du hadde sånn... Noen har jo det også. Ja. Ja. Jeg er ikke en av de som har det. Ja, men det er det som overrasker meg. At jeg trasker rundt på sånn sofistikert vinferie. Det er et eller annet med at det må jo være mulig på en måte å ha to tanker i hodet samtidig. Det er noe som faktisk har irritert meg mye med en del sånn smalspor av folk i black metal. At du føler at... De nærmest vurderer hvorvidt du har en skjult agenda eller en hemmelig operasjon på gang, fordi at du klarer på en måte å engasjere deg i mer enn bare én ting. Det er heller ikke sånn at det ene nødvendigvis på en måte utelukker det andre, sant? Mm. Så er det også sånn at hvis jeg bruker en del tid i vinverdenen, og kanskje glemmer meg litt bort igjen, så kjenner jeg et sånt sykt savn da, til artistlivet mitt, som jeg kanskje faktisk ellers ikke ville ha klart å få frem hvis jeg ikke kunne bruke tiden min på noe annet også. Ja. Du er en veldig fin fyr. Jeg liker deg. Jeg liker å høre på de lange talene dine. Gjør det? Hvor er det vi skal?
Vi skal til en av de ledende vinprodusentene i Piemonte, som heter Scarpa. Jeg burde besøke de i forbindelse med den vinboka mi, fordi de er en viktig og ærverdig produsent fra området som... Oi, ærverdig? Det hørte så veldig tidlig ut. Ja, jeg vet ikke om det er høytidlig, men det er en viktig produsent. Du behøver ikke å spytte og sånn når du smaker vin, men husk på at de lager mer enn 4 viner, da. Sånn at du må kanskje moderere størrelsen på slurkene dine. Er det inn her vi skal, kanskje? Jeg venter her, ja. Ja, det kan du gjøre. Nå har jeg planlagt feil, for nå viser det seg at vi skal på vinsmaking først, og spise etterpå. Altså, i mitt hode så var det kombinert. Så jeg er egentlig skrubbsulten, og alkohol og tom mage går veldig dårlig. Og oppåtil så må jeg te meg ekstremt pent. Sikkert skrive noen vinbok, så er det noen research og noen viktige forbindelser og sånn. Det er veldig hyggelig, tror jeg. De lager veldig bra vin. Det blir sikkert veldig ålreit. Det er bare flip-flops. Er det kanskje ikke riktig sko og tøy? Nei, du må gjerne ha det. De var veldig pent kledd i. Herregud. Jeg skulle tatt på meg dress. Nei. Telefonen din. Og du er perfekt for meg å reise på tur med, Sigurd. Takk. When the moon hits your eye like a big pizza pie, that's amore. When the world seems to shine like you've had too much wine, that's amore. Bells will ring, ting-a-ling-a-ling, ting-a-ling-a-ling, and you'll sing the... We're going back to Alba. And then we are doing something, I'll figure out something fun to do, just me and Sigurd. Okay. Hun sa det på en måte at hun fikk sånn flau latter, hørte du det? Åja. Jeg gidder ikke å begynne å forklare det, for det er for vanskelig. Ja, det er best at du ikke gjør det. Å nei, hun er vulgære norsk, ja. Vi skal prøve å organisere noe morsomt. Bare jeg og han. Ja, sånn, ja. Skjønner du hva jeg mener med nå om å ikke ta så store slurker? For dette er alle vinene de har. Skal vi prøve alle dine? Ja, men prøv en del, da. Men en dårlig flaske, det skjer. Det er ekstremt vanlig. Det blir liksom som en dårlig jordbær i en kurv. Ja. Sant? Sigurd er veldig inkluderende, synes jeg. Han prøver å lære meg dette, sin person. Jeg er ikke så god, men han er så snill, for han forklarer det som jeg liker. Han gir meg sånne barnebilder. Det er kanskje litt barnslig, men han har skjønt at det er sånn jeg må ha det. So the maturation process is typically 4 years? Yes, yeah. The rule is 3-4 years for Barbera d'Asti. Så det er litt døft, ja. Det er så innmari mye prating, liksom. Sigurd snakker bare med en dame. Jeg blir bittelitt sjalu. Jeg må drikke mer. Det var veldig gøy på vinsmaking og sånn, men nå... Men nå har du finnet på et eller annet kødd. Det skjønner jeg selvfølgelig. Vi skal kjøre Segway! As we enter, come the quick ticket, one of the biggest adventure. Must be dementia, that you ever thought you could touch and contend you. What's the addition? You be jamrock, the lyrical official. Dette kler nok henne bedre enn meg, men ok, jeg skal være sporty om det. Men jeg liker det ikke. Jeg synes at livet har voldsom glede av å være en klovn, da. Sigurd, det er kjempegøy! En stopp. Det er virkelig utrolig morsomt. Ja. Du fikk komfortabel? Yes!
Han er sånn andefar, og vi er sånn gåsunge bak. Se på teknikken, Sigurd. Det går mye fortere. Fy faen, det ser helt jævlig. Look at her style, huh? She's got some flair. Du har på en måte sånn Leif Juster kroppsspråk med knærne. Akkurat som med motet ditt, så gikk knærne mer ut, og du blir mer og mer sånn gampete. Og jo mer klovnete du så, desto mer gøy synes du det var. Ja. Ja, ikke sant? Og det gikk mye bedre. Ja. Det her er mye vanskeligere, for nå reiser den seg opp. Neste gang man har en samtale og kjenner at som du kjeder deg, så kan du bare gjøre sånn her. Bare, mhm, riktig. Ok, jaha. Og ikke begynne å gråte nå, men liksom, vår tid er jo snart over. Vil du vite litt... Hva dommen er? Ja. Ja, få høre da. Okay, det første er veldig fint. Du er en alfahann. Det er veldig flott. Ok. Det er veldig sexy å være alfahann, så nå fikk du egentlig sexy også. Du er veldig omtenksom. Trygg å være sammen med og sånn. Du er litt omstendig, Sigurd. Ja, det er riktig. Mm. Skal jeg forklare hvorfor? Nei da. Jo, forklare hvorfor. En halvtime. Ja. Ja, fordi du er... Det er de, ja, for resonemangen din, for eksempel, kan jo være litt omstendig. Ja, for da drifter jeg og går og begynner å tenke på et eller annet samtidig. Ja. Men Sigurd kan være litt ensporet. Sigurd snakker veldig mye om vin. Altså, vi er i et vindistrikt, men til og med når vi kjører Segway, så speeder du og guiden opp, og så er det vin foran der, og så kjører jeg på egen hånd bak der. Der har du deg, Sigurd. Takk for det, Livet. Vi tok banen opp, men nå må du gå ned. Jeg skal ta banen ned, men du skal gå ned. Det er veldig bra for rumpen. Jeg liker stram rumpe, kan jeg kjenne. Gi deg en klask. Han rister, men han skal riste litt lengre etter at jeg har slått den. Hvis du vil, bare hvis du vil, så kan du få si noe tilbake, siden jeg sitter her og analyserer deg. Du har på en måte en sånn veldig klok sjarme i den forstanden at du klarer på en måte å snu dine egne ulemper på en sånn måte at folk klarer ikke helt å bli irriterte. Du søter det bort. Du bare tar på litt krem før det går surt. Så det er veldig smart da. Det funker jo også. Kom da, så kjører vi Segway tilbake.